Skont. Sicario, Day of the Soldado. Good luck. Luck doesn't live on this side of the border. Dette er jo oppfølgeren til Sicario fra 2015, hvor Dennis Villeneuve var regissør. Regissør Stefano Solima har erstattet Villeneuve denne gang, og han er kjent for verk som Gomorra, som er ganske sånn grittig mafioso-verk. Så dette fyren som kan sin organiserte kriminalitet, så det burde gjerne passe bra. Mannen som har skrevet Sicario 2 her, det er Taylor Sheridan. Han har også skrevet Sicario 1, han har skrevet Hell or High Water og Wind River. Benicio del Toro har også en viktig rolle i filmen. Han så du også i den første Sicario-filmen. Men andre filmer også har du The Usual Suspects, Traffic og Sin City. Og dette er bare noen av veldig mange bra roller. You wanna see what I got? Josh Brolin har også en viktig rolle. Han har du garantert sett i flere av disse her. No Country for Old Men, Goonies, Deadpool, Avengers Infinity War, Hail Caesar, Men in Black 3, og dette her også er bare noen få av mange kule roller. Isabella Mooner, eller Mooner, er med i filmen. Hun har du kanskje sett i Transformers The Last Night, og vi er litt sånn tv-serieskuespiller fra for eksempel 100 Things to Do Before High School. Narkokrigen på grenser mellom Mexico og USA har eskalert fordi kartellene de har begynt å guide inn terrorister fra Midtøsten. Matt Greaver, spilt av Josh Brolin, blir satt på saken, og han får nærmest ubegrenset midler av amerikanske governmenten for å knuse kartellene. Han teamer opp med Alejandro, spilt av Benicio del Toro, hvor de har lagt en slu plan om å lage krig mellom kartellene. Dette kan jo bare gå bra. Starten av filmen er veldig sterk og veldig kul. Det er terroristangrep i USA, og det er et raid hvor de, Josh Brolin, de raider en plass i Afrika som er involvert i dette på noen måte. Og det er utrolig kult og utrolig tøft og utrolig spennende. Jeg digget av begynnelsen, jeg tenkte, dette her, dette blir filmen, den kommer til å knuse inn. Samme glimrende musikken som i første filmen, jeg mener at de har gjenbrukt en del ganske mye av musikken, uten at jeg skal påstå det, og har ikke lest meg opp på det. Men, da, jeg tror også det er noe nytt der, men uavhengig av det, lyd og musikk i filmen er amazing. Det er outstanding, og det løfter filmen til på en måte, det kunne ha løftet filmen til et høyere nivå, men det det faktisk gjør, det straffer filmen litt. For du sitter der og får en slags episk dommedagsmusikk, og så forventer du at det skal skje noe episk, og så kommer det bare narkofolk og skyter på politi. Så akkurat der, jeg føler musikken straffer filmen. Musikken er mye bedre enn filmen, og det blir et problem. Du har Josh Brolin i denne filmen, og du har Benicio del Toro i denne filmen. Vet du hva? De to gutta der, de er så kule at de trenger ikke gjøre noe kult i filmen. De kan bare, ja, gå og handle sammen på Rema, så blir det kult fordi de er så kule. Filmen er ganske rå og brutal til tider, det vil jeg si er noe av styrken til filmen. Han legger ingenting imellom til tider, selv om det er litt sånn, kanskje uskyldige mennesker, det er bare off with the head og knus trynet, og her går de all in på de greiene der, altså. Så når det er sagt, så er det enkeltscener som sitter litt igjen, som de gjorde vondt å se på. Litt sånn rare film, egentlig. For jeg sitter og føler at det var ingen historie som trengte å bli fortalt. Jeg ser ikke at det er noen interessant historie i det hele tatt. Men det er SUV-er som kjører veldig fort, og Humvee-er, og det er helikopter som kjører rundt og ser veldig tøff ut, og det er den rå, kule musikken og fantastisk lydbilder hele veien. Men historien, altså. Hva skjedde med historien? Som jeg nevnte, så begynte jo filmen with a boom, og det var så kult, og det var så spennende, og oppbygningen var så tøff, og nå skulle Josh Brolin ta det, og han fikk tag i Benicio del Toro, og de skulle starte Drug War, og det var så kult. Og så kom midten, og så bare skjedde det veldig lite, og det ble kjedelikt, og hva skjedde egentlig i midten? Jeg husker ikke hva skjedde. Det ble bare kjedelikt. Det er flere nøkkelpersoner i filmen. Det er en jente i sånn 12-13 års alderen, med sånn kartelldatter, som det handler litt om. Det er en gutt som tydeligvis ønsker om å bli en Sicario. Hun jente og sin historie ble litt sånn ut, så jeg føler jeg vet ikke. Jeg klarer ikke helt å engasjere meg i den greia hennes. Men sånn gutten sin kunne jeg egentlig sett litt mer, og den var veldig spennende.
Det var litt interessant å se hvor litt han kom fra, han gutten der. Jeg kunne tenkt meg mer dybde om hvorfor han mentalt gikk fra å være den personen han var til å komme lenger. Jeg føler ikke helt beskrev det godt nok. Men igjen, Josh Brolin og Del Toro, det er jo, som sagt, du kan se de handler, så det er gøy uansett med de to. Bra bilde. Veldig bra filmmusikk. Veldig kule skuespillere. Filmen bør definitivt, uansett, ses på en skjerm med godt bilde og god lyd, folkens. For meg så blir dette en helt grei film som egentlig har veldig lite å fortelle, annet enn å se og høre kul ut. Se gjerne denne filmen på kino hvis du er interessert i å se en del svagere film enn Sicario, men litt i samme gata. Denne filmen får 6 av 10 fra Kenny P. Det var den, folkens. Har dere sett Sicario 1? Hva synes dere om den? Har dere tenkt å se Sicario 2? Og hvorfor det? Svar på de spørsmålene. Ellers, følg oss på Facebook, Twitter, Instagram og YouTube. Du må jo abonnere på YouTube. Ikke minst tommel opp hvis dere synes dette var ok. Vi snakkes etter hvert. Hei da. Would you like to know more? Det beste flott siden det er mye større flott og karakterregister. Velkommen til Skål Filmanalys. Han er overbevist at alle sier, jeg elsker Sopranos, men jeg